Kjære troende, kjære venner, jeg gleder meg over denne anledningen til å komme en hilsen til dere når julen nu står for døren. Vi har opplevet et år med store forandringer i kirken. Pave Benedikt den 16. Valgte som den første pave på over 700 år og trekke seg fra sitt embede, og kardinalene valgte et relativt ukjent navn for oss, den mann som vi kjenner som pave Frans. Han har gitt kirken et helt annet image, og hans budskap blir forkynt klart, og det er at kirken står på de svakes og fattige side, og at Gud som ble menneske vil at alle mennesker skal ha et verdig og godt liv. Dette forkynner han radikalt og godt, og budskapet fenger. Jeg tror i denne sammenheng at et ord i takknemlighet til pave Benedikt er berettiget, for meget av grunnlaget som Frans bygger på og formidler har han formulert. Han gjorde det på en annen måte og nådde mange, men kanskje mest teologer, intellektuelle personer som sto i kirkens midte, mens Frans har et større publikum og taler til det overbevisende. Vi støtter ham med vår bønn. Vi vet som han vet at kirken alltid må reformeres. Og under hans ledelse og den hellige ånds veiledning er jeg overbevist om at dette skal bli gode år for kirken. Den 8. november ble en rekke filippinske øyer rammet av en tyfon som hadde en voldsom og ødeleggende kraft. Filippinske katolikker har mistet slektinger og venner i ødeleggelsene. Vi bemerker i hvert fall at det internasjonale samfunn har reagert med omsorg og støtte. For våre filippinske troende har dette vært en oppmuntring og trøst. Vi har også kunnet glede oss over at vår kronprins var til stede i det offisielle rekviem, og at statsministeren deltok i messen søndagen efter. Kirken i Norge vokser stadig i tall. Vi ser tydelig at vårt innlandsarbeide av sosialart må trappes opp. Det gleder meg at det norske Caritas har prioritert disse oppgavene på en ny måte. Og jeg ber menighetene, prestene, om å samarbeide og opprette lokale Caritas-avdelinger og sørge for at de har tilstrekkelige midler så langt det er mulig. Jeg ber også våre katolikker om å støtte Caritas økonomisk, for hvis det ikke er midler, så er det begrenset hva vi kan gjøre, og støtte Caritas innlandsarbeide også i praksis og gjerning. Julen er gledens høytid. Og vi bruker masse energi på å glede de mennesker som står oss nærmest. Og dette er riktig. Men jeg vil i år bedre tenke på hvorledes dere kan glede de mennesker som har ingenting eller svært lite, som lever nesten uten håp. Hvis vi tar evangeliet på alvor, så kan både gleden og håpet bli en virkelighet også for disse mennesker. Jeg ønsker dere en velsignet julehøytid. Jeg tror vi har ca. 200 språk representert blant våre troende. Jeg skulle gjerne ønske dere god jul på alle disse, men jeg skal nøye meg med et lite utvalg. Merry Christmas. Vi signer til Weihnachten.
Joyeux Noël, Chauvis, Chviont, Natter, Valtaka, Sritan, Voyage, Malipa, Young Pasco, Maliga, Young Pasco, Almi Lat El Magit, Buon Natal, Feliz Natal, Felix Dies Nativitatis.